Ja, dette var den siste episoden av Brannstasjonen, men på tv3play.no ligger alle episodene gratis tilgjengelig. Vi snur oss nå mot filmkvelden og sparker det hele i gang med komedien Big Fat Liar. Heng på. Programmet presenteres av Unibet, odds, kasino og poker på nett. Og Daikin varmepumper. Løsningen ligger i designet. Drømmestemmet mitt et lite småbruk. 1,3 millioner på et hus i området her. Det går jo ikke. Vi litt stressa. I og med at vi har solgt, så må vi finne noe. Dette herskapelig, Cecilie. For her har vi faktisk stue nummer tre. Det ikke min stil. Det hadde forventet meg å være. Asj. Ja. Drømmehus. Ja. Min på feil sted. Det var ikke en viktig beslutning for meg. Ja. Selger har avslått budet vårt. Boligjakten, onsdag 21.30 på TV3. Jeg skulle lete etter Nugatti til ungene, så åpnet jeg feil skap. Det var en sånn bunke i hvert fall, med uåpnet små brev. Du har tjent 850 000 og kjøpt bil til 300 000. For noen måneder siden gjeldsorden ikke for sånne som deg. Noe må jeg selvfølgelig bruke en gang på. Du har ikke tid til å betale regningene dine, sier du. Mm. Vet du hva? Det den rareste og dårligste innskyldning jeg nesten har hørt. Luksusfellen, onsdag 20.30 på TV3. Vi våkner opp i nye byer. Går nye veier. Og oppdager nye strender. Akkurat nå har vi 1 million billige reiser. Bestill senest 21. april på SAS.no eller i SAS-appen. Jeg lever jo barndomsdrømmen min. Reiser verden rundt for å oppleve nye kulturer og fantastiske mennesker. For meg så er det utrolig viktig å holde kontakten med de hjemme. Så facetime litt med kjæresten innimellom. Litt. Nå er det enkelt og billig å surfe i utlandet. For deg og resten av snowboardlandslaget. Bli en av oss på chess.no. At grønnsaker bra for deg ingen nyhet. Men at Sunniva har laget en ny jus med 30% gode grønnsaker og resten frukt, det jo nytt. Vi tok med Sunniva Superi til et fruktlager og lot grønnsaksbonden Aslaug og fruktbonden Asbjørn smake på nyheten. Oi, det smakte jo skikkelig just da. Smaker jo ikke grønnsakene jo. Ja, men den var god. Ja, 30% grønnsaker og samme gode Sunniva-smaken. Det må prøves. Oppdager du blod igjen når du pusser tennene? Det kan være tannkjøttbetennelse. Og det blir ikke bedre hvis du ignorerer det. Prøv Listerine Professional Gum Therapy. Introdusert for å støtte behandlingen tannlegen din anbefaler. Det danner en beskyttende hinne mot plakk. Og bidrar til at du får et sunnere tannkjøtt etter bare 2 uker. Ikke ignorer tannkjøttbetennelse. Prøv Listerine Professional Gum Therapy. Et produkt i Listerine Professional-sortimentet. Volkswagen ledende på elektriske biler. Volkswagen. Innovasjoner du har bruk for. Visste du at havskilpadden Caretta caretta graver ned eggene sine på stranden Çırağlı i Tyrkia? Ditt ei. Spar penger når du bestiller fly og hotell samtidig på Expedia.no. Hyggelig at du med oss her på TV3, hvor filmkvelden nå åpnes med komedien Big Fat Liar.
Fjortisen Jason tar opp kampen mot en frekk Hollywood-produsent som lagde en megasuksess av en film basert på Jasons skolestil.